I år så er vi 70 år. 21. februar 1950 startet min far møbelforretning i den gangen Skolegata. Og det har vært en morsom reise, og til slutt så har vi havnet her på Mannheim. Ved starten så var jeg 3 år, men jeg husker veldig godt jeg var med og hentet vare på jernbanestasjonen med en 3-årssykkel med varekasse. Men at jeg skulle drive butikk, det ble jeg frarådet, og moren min sa veldig tydelig: du skal ikke drive butikk, Øystein. Ja, det å somle på ting, det har jeg nok arvet etter min far. Her har jeg forresten et bilde fra stiftelsesmøtet på Kalbakken. Der ble kjeden startet. Samarbeid med møbelhandlere hette det den gangen. Hei, Øystein. Der er du. Hva du driver på med? Nei, nå blar jeg i litt gamle bilder. Det er meg. Oi, litt yngre. Yngre utgave. Du, Øystein, en luft på om du vil være med og se hvordan jeg hadde tenkt å plassere hagemøbler. Ja, det er kanskje fremst å gjøre det. Det har vært en hyggelig reise så langt, men du er jo helt avhengig av ansatte. Og hvis ikke de ansatte trives, så blir det et problem. Vi ønsker å gi kundene en ekstra god kjøpsopplevelse. Når de går herifra, så skal de glede seg til å komme hjem og sette ting på plass. Jeg har jobbet i Bois i snart 27 år, og det beste med å jobbe her er et trivelig arbeidsmiljø. Det beste med å jobbe her, det er å kunne hjelpe kunden, foreslå løsninger, sånn at det blir som de har sett for seg og som de har drømt om. Ja, jeg heter jo Knut og er lagersjef. Alle er helt topp, pluss at det er et fenomenalt godt miljø. Her trives jeg veldig godt.